Da skal vi se litt på modellering og bruk av database med to tabeller. Når du skal lage en database, så er det visse krav på en måte. Du må fastslå altså, hva skal lagres i databasen. Du må utvikle en logisk datamodell. For eksempel sånn som det her. Og du ser at det ligner veldig på tabellene som er i Access. Den modellen må da overføres til databasesystemet. Altså legges inn i Access. Og det siste er å arbeide med databasen. Sette inn data, oppdatere og endre på data og så videre. Videre i dokumentet så er det mer detaljert beskrivelse av de fire punktene. Og så kommer vi til koblingen mellom tabellene. Vi har tre valg hvis de markerer og høyreklikker på en sånn relasjonskobling. På punkt 1, dette er jo da en oversikt over fag og innleveringer. Hvis du velger punkt 1, så får vi kun med fagene som har innleveringer. Velges punkt 2, så får du med, det heter left outer join, da får vi med fagene som ikke har innleveringer i tillegg. Altså hvis vi ser for at fagene er i venstre tabell og innleveringene er i høyre tabell, så får vi med hele venstre tabell. På den tredje, det er right outer join, og da får vi med hele typ høyre tabell, altså alle øvingene. Hvis vi ikke har relasjon, så vil antall i tabell 1 ganges med antall i tabell 2. I et eksempel så var det 3 fag, og det var 5 øvinger. Da ender vi opp med 15 poster. Og som vi ser her, så de 3 fagene, log 505, book 405 og log 530, blir alle da på en måte koblet sammen med innlevering i book 405. Og det gir jo ingen mening. Så det er litt hvorfor må vi ha de relasjonene, og hva er punkt 1, 2 og 3 i de sammenføringsmetodene. I tillegg så står det litt mer om den typen is-null-spørring, altså vi skal ha informasjon om noe som ikke har noe fra den andre tabellen. Det er da vi bruker den punkt 2. Og det kriteriet is 0 står da på den, under den tabellen som skal ha den nullverdien. Og nullverdi i det tilfellet her, det er om feltet er tomt. Det har ikke noe med tallet 0 å gjøre.